Våge. Historien om Norges største rocker. Historien om Norges største rocker. Av Ole Jakob Hoel. Åge Aleksandersens liv er en fortelling om musikalske høydepunkter og medvind, men også om trungestunder og kritikerslagt. Vi er med i bambusen med Prudence, på scenen under suksessen med Leva livet, og følger Åges tunge vei tilbake som sjefsrocker. For å lese mer om boken, klikk linken under.